Vi tar det sammen, vi, Ingar. Ja, vi tar jo også den friheten at vi snur på den rekkefølgen, for vi tenker jo helt enkelt at alle sanser jo mye mer skjerpet etter en ødeliten morgengym, ikke det sånn? Ja, ok, så da, de som kan av dere reise seg opp. Og det fullt mulig å bli med på dette her sittende, altså, bare så dere vet det, hvis dere bare ser meg her oppe. Jeg vil jo si at det ganske passende på helsekonferansen 2017 at det får en liten dose av verdens beste medisin, sånn direkte inn i årene. Dere enige i det? Ja, flott. Veldig bra deltakelse. Det vi gjør nå å strekke hendene rett fremfor oss. Så kan det late som om det har nå en ting som veger en kilo eller to, en PC, en gryte eller et eller annet. Og så hør godt nå, så går vi til høyre for oss selv. Tenk godt etter høyre. Så legger vi denne gjenstanden over høyre kne, vi bøyger godt i dag, til høyre for dere selv. Og så tar vi med oss dette her nå opp, og ut på motsatt siden og strekker ut. Det vakkert å se på, altså. Og så går vi tilbake. Tar vi en sånn rolig til, opp, motsatt siden, strekker ut. En deilig rotasjon. Så kjører vi nå 6 stykker, der vi tenker kast og stopp. Og lager gjerne litt lyd. Er det klar? Nei, vent, vent, vent. Vi er nede fortsatt. Ok, er det klar? Ok, og kom igjen. Kast! Ja! Og gå tilbake, kom igjen. Og kast! Herlig! Og ja! Lag litt lyd nå, folkens. Ja! Herlig! Ja! En til. Ja! Suverent. Rista litt løs. Vi kan ikke bli skjeve, så vi går over til andre siden. Over venstre kne nå. Venstre. Left hand. Side. Og så går vi rolig opp en gang. Og nå kan vi da, så kjører vi 6 kjappe nå. Og kom igjen. Ja! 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 3 til. Ja! Ja! 1 til. Ja! Strålende. Og det som står, det som kan stå, blir gjerne stående nå. Jeg prater litt, jeg puster litt. Skjer det noe med dere? Dette minuttet som har vært i aktivitet nå, tror du det er lurt å gjøre det? Kan det være ekstra lurt om morgenen, skal jeg tro? Jeg vet ikke, men mange sier det. Hvis vi bare dreier den helt ned, sånn 1 minutt, sånn som dette her, er det noe det kan ha tid til? Jeg er helt sikker. Ok, så det sier det er lurt, og det er tid. Hvem må en gjøre da? Gjøre det. Ja, veldig bra. Så nydelig forsamling. Helle, nå er det bare å fortelle. Ja, dette er et vakkert syn, altså. Og tusen takk for at vi får lov til å starte dagen her på denne måten. Vi, mens dere får tilbake pusten, så sier vi 2 ord om aktiv mot kreft, og så tar vi litt grann mer høyere puls etterpå. Ok, så aktiv mot kreft, vi har en klar visjon om å få fysisk aktivitet, akkurat det vi har gjort nå, inn i kreftbehandlingen. Men når vi er her, så er det jo minst like viktig alt som har med fysisk aktivitet å gjøre, og særlig da for alderdommen, at vi står best mulig rustet. Så i år feirer Aktiv mot kreft 10 år. Og vi har ikke tenkt å spørre om noen gave i den anledningen, men vi har lyst til å by på, og vi har lyst til å gi fysisk aktivitet. For er det egentlig sånn at det er typisk norsk å være i god form? Vi fremstiller så veldig ofte sånn. Men fakta er jo dessverre at 2 av 3 av oss ikke er nok i fysisk aktivitet. Og det har vi veldig lyst til å være med og bidra til å endre på. I tillegg så vet vi jo også nå, med senere forskning, at fysisk aktivitet, for eksempel da i henhold til 100 PAI eller Helsedirektoratets retningslinjer, faktisk forebygger 13 krefttyper. Det er jo en god grunn til å være fysisk aktiv. Og i dag har vi lyst til å slå et slag for hverdagsaktiviteten. Det har vi lyst til å gjøre gjennom hele vårt 10-årsjubileum. Vi kommer tilbake til mange andre aktiviteter i så måte. Vi synes jo helseministeren var ganske humoristisk her forleden dag på Verdens aktivitetsdag, hvor han da sitter og sykler under pulten.
Vi har investert I nye kontorstoler på kontoret vårt. Det ser det til høyre for helseministeren. Vi sitter på sånne baller. Det jo enkle grep man kan gjøre I hverdagen. På et av mikroseminarene I går så var det en dame I salen. Jeg ser jo ikke henne her nå. Hun lurte på om det var lurt å stå på ett ben og pusse tenner. Det klart det lurt. Det det bare å gjøre. Jeg rekker 38 dype knebøy når jeg venter på kaffekoppen min. Det det også lurt å gjøre, I stedet for bare å stå og henge. Så det de små tingene der vi har lyst til å slå et slag for I dag. Og Yngvar, ja, skal vi gjøre noe gøy I dag? Ja, jeg tror vi skal utfordre salen litt. Vi skal nå gå I gang med øvelse nummer to. Da vi starter med å legge håndflatene så nære skuldre vi kan. Og så vil det variere her veldig I salen hvor langt ned jeg kan gå I en knebøy før det blir trøbbel og dårlig holdning. Og nå skal vi se bra ut, så det går ikke lenger ned enn at det ser bra ut. Og så går vi opp, strekker hendene I været, og kjenner det at det her har full kontroll, så kan det gjøre noe helt vilt og galt. Det kan gå opp på tå. Dette så kult, dette bildet. Veldig bra. Så går vi ned igjen. Og mens vi tar et par repetisjoner, bare følg meg. Skal jeg si, jeg har holdt på å gjøre litt småtteri for aktiv mot kreft I 10 år. Mange foredrag ute I bedrift og sånn, bedrifter som gir penger til aktiv mot kreft, som igjen går til pusterom. Per nå så det 16 pusterom på nesten alle kreftsykehus I Norge. Og en av de mest fantastiske opplevelsene jeg har hatt som trener. Da kan jeg ta en liten pause der. Kjempebra. Jeg må bare få sagt dette her. Det en god del av dere som ofte på konferanser, seminarer, etc. Ikke det? Noen som kjenner seg at det der. Det å gjøre det jeg har gjort til nå, innimellom, må en være trener for å gå I bresjen for det? Det vrient? Gjør det godt? Så hvis ikke det vrient og det gjør det godt, hvem må det gjøre da? Ja, fader, du kan ikke være en hele dag på Gardermoen uten å bevege dere, så da går det ikke. Neste gang. Ok, men det... Vi har jo lyst til å dra denne her gyllene muligheten her litt videre. Så se her nå. Alle som har muligheten til det, kan det ta opp telefonen deres? Det litt gøy å være på konferanse og få lov til å bruke telefonen, liksom. Såpass aktivt. Det vi har tenkt å kicke off I dag et skikkelig stunt på det med å være aktiv I hverdagen. Det handler ikke om å ha på seg treningsklær, etc. Det handler om å bare gjøre disse småtingene som så ufattelig verdifulle, men så vanskelig å få gjort. Og det vi tenkte nå at vi skal ta et nydelig bilde av oss selv. og det masse, masse vakre mennesker I salen. Og så gjerne poster det på en eller annen form for sosiale medier. Og utfordrer 3 andre, kan være heftige mennesker eller ikke, familie, til å gjøre en eller annen form for enkel aktivitet som kan inspirere andre til å være aktiv I hverdagen. Ikke sant, Helle? Men nå må du sette dem I aktivitet, for nå står de stille og tar bilder. Å nei, det ikke meningen. Så her, vi har jo øvd allerede. Så det vi gjør nå at vi går ned I knebøy, med telefonen her, ser du på meg? Og så går vi opp, strekker hendene I været, og så prøver vi å knipse et skikkelig bra bilde. Og I telet til 3 så har vi litt jubel. 1, 2, 3! Juhu! Fantastisk! Og så det, se her nå, dette har aldri vært gjort I verdenshistorien. Jeg snakket med Bent Høie ut I gangen, han mente dette ville gå bra på grunn av kvinneandelen her I salen. Så nå går vi ned I hockey. Vi kan jo som kjent gjøre det. Og med telefonen, og så poster det på direkten. Jeg med på morgengym. Oppskrift står her. Og her står oppskrift I. Og så tagger han med, Helle. Yes. Og så utfordrer dere 3 venner, naboer, sjef, kollega, hvem dere vil. Tagg 3 stykker. Gi utfordringen videre, sånn at de også I aktivitet. Mens det I hockey. Og så avslutter vi med «Jeg #, aktiv mot kreft». Ja. Eller, og der vil jo kanskje gjelde noen I salen, det like bra «Jeg aktiv mot kreft». Ja, det helt riktig. Ja. Vi har jo 2 språk. Vi kan gjerne slenge på hashtaggen helsekonf også. Ja. Det jo gøy. Ok, da kan dere reise dere opp, riste litt løs. Funker det, eller? Klarte dere å få gjort det? Strålende. Nei, men altså, det jo ganske moro da, av og til være med på noe helt nytt. Ikke og banebrytende.
det vet det vanskelig dette her. Vi har jo nå en veldig sånn lett og enkel framføring I dette her. Men det å få gjort disse tingene her, som så ekstremt viktige, det veldig vrient, men hvis vi kan hjelpe hverandre, la oss bruke den muligheten. Og aktiv mot kreft gjør det ekstremt mye bra, det må jeg si, som en inhabil støttespiller. Og nå har vi tatt sjansen på å bare lage noen sånne små dummies. Her det da Bent Høie og Bjørn Gullvåg. Jeg håper det I orden. Vi litt frekke innimellom, da tar oss litt til rette. Men vi håper jo at denne kampanjen nå som vi drar I gang, at den virkelig bare suser av gårde I sosiale medier. Så hvis dere hjelper oss med det og får inn denne hverdagsaktiviteten på en munter måte, ikke noe pekefinger, vi skal ha det gøy, men det jo veldig mye moro man kan gjøre I hverdagen I stedet for å sitte stille. Sitting is the new smoking, hørte jeg forleden dag. Det jo også greit å ta med seg, at sitte skal vi ikke gjøre så innmari mye mer av. Da håper jeg at det I dag og I konferanse og seminar fremover virkelig teker med denne tanken om at det går an å reise seg opp og strekke armene litt I været, selv om man ikke trener på heltid. Og så håper jeg for en strålende dag, og så sier vi vel takk for oss. Avslutter med en liten øvelse til. Og en kjapp en. En. Fem sekunder. Nei, jeg tror ikke det går. Går det ikke? Nei, jeg tror ikke det går. Men hvis dere har lyst til å trimme mer, så står Aktiv mot kreft på stand ute I foajeen. Der hjelper vi også gjerne til med å poste gøyale aktivitetspost. Kom ut til oss. Tusen takk for oss. Takk for innsatsen.